Hallo Løken, og jeg får komme til en ny vlogg. I dag så er jeg på Jaren Rådhus for at vi skal skyte noen luftpistoler ned i kjelleren på rådhuset. Så, nå får vi se om jeg liker, se om jeg er veldig god sikta da. God til å sikte. Skulle ha sett, jeg traff bitt i blinken, jeg gett. Nice! Ja, det var det. Vi har skjøt i rundt 50 skudd, og jeg klarte å traffe en midt i en bitt i blinken, altså det er jo veldig kult da. Jeg synes det er veldig gøy å skyte med sånn pistol da. Ja, det er veldig gøy. Det er jo veldig mange som gjør det, på grunn av at det er en hobby. Ja, ja. Jeg synes det er veldig gøy, ja. Ok, da avslutter jeg denne bloggen her for i dag. Tusen takk for at du så på denne videoen. Trykk gjerne like, og så abonner deg, og trykk gjerne på bjella. Ha det så lenge. Peace out.